grader, 6-7 km fra nordøst. Vi skal ut og teste redningsflåde, og da skal vi kjenne på kroppen hvordan det er å være i en redningsflåte over tid, hvordan det er å fryse, hvordan det er å bli sjøsyk, hvordan det er å bli sulten. Vi har hver vår grabbag med oss med litt smartere produkter, for å se hvor smart det vi har tatt med her. Og i ettermiddag så skal vi sette i gang en redningsøvelse. Da kastet jeg nok det da. Testen er et samarbeid mellom Seilas og Redningsselskapet og Båtliv. Og her på veien her i Stavanger har vi fått gode tips fra Redningsselskapet hva slags mat de skal ha med, for eksempel. Og da er det tørre kjeks og ingefær som teller, og det har vi jo selvfølgelig ikke med. Vi har også fått litt tips om flåten, og det er at du blir sjøsyk. Selv om du er sjøsterk, så blir du sjøsyk. Og jeg har ikke tatt med sjøsyketabletter, men det skal visst være i flåten, og det skal jeg ta når jeg kommer i flåten. Flåten den er en for havseiling. Det er mye fancy funksjoner i flåten. Her har vi en vannoppsamling. Sånn at hvis det hadde regnet nå, eller vært dugg om natten, så kunne vi fått litt vann og drukket. Det slipper vi heldigvis, det er ikke noe problem. Vi har med oss litt vann. Her så er det kniv. Her skjønner jeg ikke helt, men her er det lys. Og så sitter vi på paddeåret, og så er det faktisk ganske godt isolert bunnen her. Så jeg merker ikke noe kulde opp gjennom rumpa. Vi har med oss 2 VHF-er. Den ene proffe modellen, den gikk tom på batteri i løpet av 5 minutter. Og nå er den billige modellen, som er egentlig ganske smart, for den er vanlig sånne trippel A-batterier, i tillegg som er åpenbare. Så her kunne jeg egentlig fôret på med en del haug av batterier. Så den var smart. Men vi
land I stad, som ikke mange nautiske mil unna, og da begynte vi å bli svake. Og da var faktisk rekkevidden bedre med mobiltelefon. Vi har med oss GPS, og vi ligger og driver I 0,5-0,7 knop. Driver vi syd-østover. Ja, nå vil vi sitte I flåten I cirka en time. Det faktisk ikke så ille som det. Og den har vannlommer under som dreper bevegelsene. Nå det ikke stor sjø, vi ganske heldige, men det spruter litt allikevel over flåta. Men vi har valgt å ikke dekke den helt til for å ikke bli sjøsjuke. Oi, shit! Hva det som skjer, Janne? Jeg fikk et råd om at bolle og sjokolade og kaffe, det var skikkelig bra oppladning. Ok. Jeg hadde kjørt maks på det. Ok. Det funket. Bra på fiskene. Hva sa du? Bra på krabben, eller? Ja, faktisk. Ja, det var jo mat på krabben I fjorden nå, så det greit at det hjelper det litt. Her har jeg en e-pirb, og her det en personlig nødpeilsender. Så ettersom hva jeg har hørt, så har den her lengre rekkevidde enn den lille. Så det får vi se hvor lang tid det tar fra vi aktiviserer den og til HRS. Det innebygd GPS I det, eller? Ja, det det. Nå har vi utløst en redningsaksjon. Vi har trykt på knappen på den personlige nødpeilesenderen og på e-pirben. Og da skal hovedredningssentralen få beskjed om vår posisjon og sette I gang en redningsaksjon, så vi får hjelp og bli reddet ut av redningsflåte. Ja, nå har vi endelig blitt reddet av askebøringen. De lå I nærheten av oss på slutten når vi lå I flåtta. Vi lå vel omtrent ca. 3 timer I den flåtten. Det vi gjorde var at vi trykket på nødpeilsenderen, en personlig nødpeilsender. Og det signalet det ble faktisk plukket opp av et fly som tok av fra Rygge. Kun få sekunder etter at vi trykket på knappen. Og de såpass kjapt at den hadde ikke fått ordentlig GPS-signal ennå. Så når redningsskøyta fikk melding om at vi var I nød, så fikk de en posisjon som lå ca. 3 nautiske mil unna der vi faktisk lå. Og det som var litt skremmende var at redningsskøyta, når de kom I den posisjonen, ikke fikk flåtten på radaren. Så radaren har lite signal, flåtten gir lite signal på radaren. Det ville nok vært bedre om vi hadde hatt begge teltdukene oppe, for der det et sånn aluminiumsfolielag som gjør at radarsignalet blir reflektert bedre. As soon as the canister is installed in the cradle, the painter should be attached to the vessel structure and should remain attached whenever the vessel is at sea. The painter-to-vessel connection includes a weak link designed to break during a float-free launch. Try to launch the raft before the emergency reaches the crisis stage. Many vessels stow the raft on the housetop or in some other out-of-the-way location where it doesn't interfere with normal operations. When it's time to abandon ship, however, it's preferable to launch and board the raft from the lowest point above the water. You need to strike the best available compromise on your boat between what's convenient in terms of stowage and what is workable when it's time to launch the life raft. It may be extremely difficult to reach the stowage area and launch the raft manually in heavy seas. If your raft is stowed atop the house or in some other hard-to-reach location, consider installing tow rails or non-skid around the cradle to provide better footing
and devise a means of lowering the raft to the deck during a controlled abandonment. Before launching the raft manually, change the painter-to-vessel connection so the full strength of the painter line takes the place of the weak link. Pull out a few feet of painter line from the canister and belay it to the cleat located on the raft cradle or some other nearby strong point. In most cases, the raft should be launched over the lee side or the wind will pin it to the vessel and create the potential of damage to the fabric. The presence of hazards like smoke or debris may alter this rule. Pulling the painter out to its full length activates the inflation. The painter on a Coast Guard approved raft is a minimum of 100 feet long. Wait for full inflation with the canopy erect before boarding. Your raft will probably overinflate and you'll hear the sound of air escaping through the pressure relief valve. This doesn't mean that the raft is defective. The sound should cease quickly. If you can, board the raft directly without getting wet. Staying dry is the first rule of survival in cold water. If the distance is short, step or jump directly into the canopy entrance. You may be able to use a ladder, net, or line to get yourself close enough to the canopy entrance to board directly. Raft canopies are designed to withstand the impact of people jumping on them from a height of 15 feet. But only attempt to jump onto the canopy as a last resort. If the height is more than a few feet, jumping onto the canopy may cause injury to you or someone inside, or may cause you to bounce overboard and wind up in the water. If you must enter the water, do so as close as possible to the raft and try to hold on to the painter. Without the painter to hold on to, you could be swept beyond the raft. Above all, think before you jump. Jump from the lowest possible point and beware of hazards below you. If the raft is inverted, right it by means of the righting strap on the bottom. Right it from the side with the CO2 cylinder where it says right here. If you right it from the opposite side, the heavy cylinder may knock you out when the raft turns over. As you right the raft, it may land on top of you. Don't panic. You can push an air pocket into the soft bottom of the raft if you get your nose close enough to the fabric. Lie on your back and work your way out hand over hand. If the raft capsizes while you're aboard, stay calm. You can right it from the inside if all the occupants move as a unit. Boarding the raft from the water can be difficult. You may have to bob down and use the buoyancy of your immersion suit or life jacket to enable you to grab the lifelines inside and pull yourself in. Rafts have inflatable boarding ramps or webbed boarding ladders to help you. Once you're inside, help others get aboard. Use the heaving line stowed near the canopy entrance to help your crewmates reach the raft. You can slip the heaving ring around your arm to create a lifeline if you have to swim to help another crewman. Don't cut the painter if you don't have to. Your vessel may not sink and you may be able to reboard. If it capsizes without jeopardizing the raft and remains afloat, it will provide a sea anchor that keeps you close to your last reported position and makes it a better search target than the raft. If it sinks in shallow water, you may be able to use it as an anchor that keeps you at your last reported position.